Melina Jonsen er jo en av deltakerne som blir å se i 71 grader nord kjendis denne våren. Hun er det, så da vi møtte henne og hennes gode kolleger i TV Norge på deres vårlansering, så ga vi henne nok et oppdrag. Hvordan tror du andre kjendiser tror at du gjorde det der? Jeg tror de kanskje får sjokk ass, av hva jeg har gjort der. Vil du spørre dem? Ok. Oh god! Hei, Aina! Hvordan tror du jeg gjorde det på 71 grader nord kjendis? Jeg tror jeg var tidlig ute røyk med en gang, altså. Kødder du? Hvor mye er du i naturen sånn utenom? Jeg er aldri i naturen. Du er aldri i naturen? Hei, hvordan tror du jeg gjorde det på 71 grader nord kjendis? Du kom på godsida med Jon Almaas tidlig, og han har hjulpet deg helt fram, helt til du ble konkurranse for han, og han trengte å kvitte seg med deg. Oi. Ja. Hvem er han? Hadde jeg ikke kledd det her, da? Unnskyld? Tror dere jeg lagde drama på 71 grader nord kjendis? Jeg håper ikke det ble noe fingerkonkurransing på 71 grader kjendis i år. Ble det det? Nei. Jon? Pappa? Daddy? Hei, Thomas! Takk for sist! Se her, det har skjedd ting i Dagbladet. Thomas, jeg lurer på en ting. Ville du blitt med meg på fjelltur? Nei, det ville jeg ikke. Ville du ikke ha delt telt med meg? Om jeg ville ha delt telt med deg? Jeg er ikke noe glad i telt. Ligge i telt. Liker du å ligge i telt? Skal vi dele en sovepose da? Nei, det skal vi ikke. Men ja, takk for deg, du var kjedelig. Hei, Jon. Nei, hva heter du? Jeg heter Jon. Skal du se på meg? Nei. Du må jo se på meg. Ja, ok. Da skal jeg se på. Ja, du får en gratis gruppe, så... Ja, da skal jeg se på. Jeg har sett deg på noe morsomt, men jeg husker ikke hva. Dag heter du. Der satt den.